Hjertelig velkommen. På vegne av Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelser og fagbokforlaget, det veldig hyggelig å kunne ønske velkommen til boklansering her fra Litteraturhuset i dag. Det Litteraturhuset i Oslo. I dag skal vi bli bedre kjent med den nye boken Frivillighet, nye former for frivillig arbeid i norske kommuner. Mitt navn Ellen Asplund, og jeg jobber som redaktør i fagbokforlaget. Gjennom de siste årene har forlaget samarbeidet med kompetansetjenesten om bokserien Aktivitet, deltagelse og likeverdige muligheter. Så langt har det resultert i 9 bøker. Vi har med en liten utstilling her. Og bok nummer 10 om et inkluderende kroppsøvingsfag i skolen av Ellen Berg vil foreligge om veldig kort tid. Kompetansetjenesten har som oppdrag å løfte fram forskning og fagutvikling, slik at brukere, pårørende, tjenesteytere og politikere har den kunnskapen som nødvendig for at alle skal ha samme muligheter for å delta på alle arenaer. Denne nye antologien Frivillighet, som dagens tema, et bidrag i dette arbeidet. Det Gro Lundsen og Anders Midtsundstad som har vært bokens redaktører. De har samlet 10 sterke fagstemmer til å skrive om hvordan morgendagens tjenestetilbud kan utformes i et samarbeid mellom ansatte i kommunen, enkeltfrivillige og frivillige organisasjoner. Vi skal høre noen av disse stemmene i dag. Den store bredden av lag og foreninger i Norge fremmer gode holdninger og verdier og kan være brobyggere mellom ulike grupper. En rød tråd i boken hvordan frivillige og kommunal sektor sammen kan utløse disse ressursene, ressurser som har positiv innvirkning for kommunens innbyggere. Som vi skal høre mer om, noe av det viktigste i dette arbeidet å føre en aktiv frivillighetspolitikk og legge til rette for gode møteplasser for dialog, planlegging og samhandling. Jeg vil benytte denne anledningen til å takke forfattere og redaktørene Gro og Anders for et veldig hyggelig samarbeid om bokprosjektet. Dagens ordstyrer leder av Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelser, Annika Jordbru. Hun vil presentere dagens innledere nærmere, og jeg gir derfor ordet til deg, Annika. Takk, Ellen. Først så vil jeg bare informere om at vi har en omrokering eller en endring av programmet. Generalsekretær for Frivilligheten Norge, Stian Slotterøy-Jonsen, kommer likevel ikke. Det betyr at vi har bedre tid til å høre alle de andre som vi skal høre på i dag. Frivillighetspolitikk. Altså, hva betyr det i praksis inn i morgendagens kommune? Det skal vi høre om. Og han som skal fortelle om det, han har master i faglitteratur og har skrevet både skjønnlitterære og faglitterære bøker og publikasjoner. Han politisk seniorrådgiver i Frivilligheten Norge og jobber med frivillighetspolitikk, og med spørsmål særlig vekt på lokal og regional frivillighetspolitikk. Så velkommen Bjørn Lindstad. Ja, takk skal du ha. Ja, jeg skal holde en halvtimes innlegg om det tema du var inne om her, Annika. Og jeg har bidratt med kapittel 2 i denne flotte boken. Hvor ble den av? Der. I denne flotte boken, som nå publisert. Og jeg ble bedt om å holde et innlegg som har et mer overordnet perspektiv på behovet for et godt samarbeid mellom, og samhandling mellom kommunen og frivilligheten. Og nettopp dette, viktigheten av at det etableres gode samarbeidsrelasjoner, oppfatter jeg som bokens grunntema. Det så enkelt at kommunen ikke klarer å gjøre alt alene, om at man får til mer sammen. Det finnes flere titalls med NOU-er og stortingsmeldinger og offentlig initierte veiledere og rapporter som peker på behovet for økt dialog og samhandling med frivillig sektor for å løse ulike samfunnsutfordringer. I Norge så utgjør næringslivet, det offentlige og frivillig sektor
tre store samfunnssektorer. Det det offentlighets ansvar å legge til rette for vekst og utvikling i alle samfunnssektorer. Frivillig sektor alene står for om lag 4,8% av bruttonasjonalprodukt for fastlands-Norge. Men vi ser at frivilligheten i mange sammenhenger likevel tas for gitt. Da det lett å glemme at også frivillig sektor har behov for vekst og utviklingsmuligheter. I denne sammenhengen så handler det om at kommunen må bli bedre på å etablere en god dialog for å styrke den mangfoldige frivilligheten. Dette for å kunne klare å inkludere flere av de som faller utenfor fellesskapet. På bakgrunn av dette så er jeg glad for å ha fått lov til å bidra med et kapittel i denne boken. Boken tilfører både kunnskap og metoder som kan styrke arbeidet med gode tilbud og aktiviteter, og hvordan kommunen kan samhandle med frivillig sektor. Ja, jeg jobber da til daglig i Frivillighet Norge, som er samarbeidsorganet for de frivillige organisasjonene, og vi har per dag ca. 320 medlemmer blant de nasjonale paraply- og interesseorganisasjonene fra alle delsektorer i frivilligheten. Det vil si organisasjoner knyttet til barn og unge, beredskapsorganisasjoner, minoritetsorganisasjoner, kulturorganisasjoner, idretten med sine 2 millioner medlemmer, helse- og omsorgsfeltet, friluftsorganisasjoner som har ca. 1 million medlemmer, og så videre. Alle sammen er representert i Frivillighet Norge. Våre medlemmer representerer også da ca. 50 000 lag og foreninger rundt omkring i hele landet. Frivillighet Norge er en vanlig organisasjon som har et styre og et sekretariat, og vi holder til i Oslo. Vi er en kompetansebase når det gjelder frivillighet, og er den til enhver tid sittende regjerings innspillpartner i utviklingen av den statlige frivillighetspolitikken, som er vårt hovedformål. Vår jobb er å vise beslutningstakerne, også på regionalt og lokalt nivå, hvorfor det er smart politikk å legge til rette for frivillig sektor. Jeg har også bakgrunn fra Asker kommune som seksjonsleder for det oppsøkende arbeidet rettet mot utsatte unge, og som samordningskoordinator innenfor oppvekstfeltet i rådmannens stab i samme kommune. Og det inspirerte meg, som det så vidt ble nevnt her, ga også inspirasjon til å skrive 2 ungdomsromaner med et tydelig gutteperspektiv i perioden 2001-2005. Jeg skal videre fokusere mye på frivillighetens rolle som en viktig samfunnsaktør i utviklingen av lokalsamfunnet, og betydningen av at kommunen utvikler en helhetlig kommunal frivillighetspolitikk. Selv om innlegget vil ha et overordnet perspektiv, vil jeg også trekke frem noen eksempler og vise noen filmsnutter. Kapitlet jeg har bidratt med har fått titelen «Frivillighetspolitikk. Hva betyr det i praksis?». Jeg vil derfor begynne med å si litt om hva som er utfordringen i kommunene, i mange kommuner, når det gjelder dialog og samhandling, og hva vi mener når vi snakker om en kommunal frivillighetspolitikk. Utfordringene i mange kommuner er at det er lite struktur på samarbeidet mellom offentlig og frivillig sektor. Samarbeidet er preget av tilfeldigheter og tradisjoner. Det vil si at i mange kommuner så har man en dialog og forholder seg til et utvalg av frivillige organisasjoner, kanskje 2, 3, 4, som man alltid har hatt en relasjon til, men trekker ikke inn hele bredden av det mangfoldet som det er behov for at man har en større grad av dialog med. For det andre så er det få eller ingen faste møteplasser hvor disse to sektorene, altså kommunal sektor og frivillig sektor, kan møtes. Hvordan i all verden skal man kunne inngå dialog og tettere samarbeid da? Og så er det ingen planer som beskriver hvordan og på hvilke områder kommunen og frivilligheten kan inngå et samarbeid eller samarbeid. Denne mangelen på samhandlingsflater, skal vi kalle det, kan falle særlig uheldig ut for sårbare grupper i lokalsamfunnet. Det interessante er at 2 ganske ferske rapporter, kommer i januar, begge 2 tror jeg, fra Institutt for samfunnsforskning, bekrefter det som Frivillighet Norge har opplevd i mange år allerede, for vi er veldig mye ute i kommunene og snakker med frivillig sektor, og også i kommunene. Disse rapportene bekrefter at
kommunene som har en frivillighetspolitikk også har en tettere dialog og samhandling med frivilligheten. Jeg skal gi dere sitat fra hver av disse rapportene som anskuer litt av dette. Sitat 1. Kommuner med en frivillighetspolitikk har et større fokus på å ta en tilretteleggerrolle for frivillig aktivitet, noe som også gir utslag i rammevilkårene for frivillig sektor knyttet til økonomi og tilgang til lokaler, og inngåelse av partnerskap i ulike prosjekter og tiltak. Så det er det også å melde at når det gjelder dette med lokaler, så har det vært en stor sak i et par år nå, hvordan offentlig eide lokaler i mye større grad må tilgjengeliggjøres for frivillige organisasjoner og andre frivillige som har behov for det. Det er vanskelig å få tak i gode lokaler i kommunene. Sitat 2. Om kommuner har utviklet eller formalisert en egen frivillighetspolitikk, så har det betydning for det konkrete samspillet mellom kommuner og frivillige organisasjoner. Det er på integreringsfeltet, innenfor kultur, fritid, idrett og på helse- og omsorgsfeltet at variasjonen er størst, og at frivillighetspolitikk har størst betydning. Dette er ikke veldig omfattende rapporter, så det er, de sier at dette bør forskes mer på, men det er noen, får noen indikasjoner på hva, hvilken betydning frivillighetspolitikk og det å sette, hva skal vi si, lage en politikk for frivillighet i kommunene er viktig. I kommuner som ikke har en frivillighetspolitikk, er det vanskeligere å etablere gode samarbeidstiltak mellom sektorene. Dette har flere årsaker selvsagt. For det første, kommunene kjenner ikke til hvilke tilbud og aktiviteter som finnes i frivillig regi. Og punkt 2, frivillige lag og foreninger kjenner ikke til kommunens behov. Så når vi spør lag og foreninger når vi har konferanser ute i kommunene, innspillkonferanser ute i kommunene, når vi spør hva slags ressurser, hva kan dere bidra med? For eksempel med å trekke inn flere barn og unge inn i aktivitetene dere driver, være aktiv i forhold til det. Så ser vi hvordan folk setter seg på kanten av, helt ut på kanten av stolen og lener seg frem og bortsett. Ja, men vi aner ikke hvem disse barna er. Vi har spurt kommunen, vi får ikke noe svar, og kommunen spør ikke oss. Altså, det er ingen dialog. Og punkt 3, ja, det er nettopp det at det ikke er noen dialog, og da snakker vi om bredden av lag og foreninger. Det er ikke bare en eller to organisasjoner som kan være aktuelle. Det er mange typer organisasjoner som kommunen ikke har peiling på eksisterer i kommunen, som i større grad burde vært involvert i en sånn utfordring, for eksempel når det gjelder å få flere barn og unge inn i aktiviteter. Og så er det ikke etablert noen prinsipper for hvordan samhandlingen skal foregå. Og da kommer vi over på hvordan, eller hva vi egentlig mener når vi snakker om en kommunal frivillighetspolitikk. Og her finnes det flere, men jeg skal trekke frem tre aspekter som er vesentlige i en frivillighetspolitikk kommunal. For det første, så må den utvikles i dialog med alle typer lag og foreninger. Ikke bare de man allerede har kontakt med. Det å trekke inn hele bredden, la oss si at det er i en kommune, i en gjennomsnittlig kommune, så er det fort mellom 3-4 eller mellom 200-400 forskjellige lag og foreninger. Mange av de vet altså ikke kommunen om. Hvis man klarer å mobilisere kanskje en fjerdedel av de, ofte så er det sikkert en fjerdedel som kommer på disse konferansene som jeg snakket om i sted, så har man plutselig et ganske bra representativt utvalg av de ulike typene organisasjoner som er i kommunen. Disse, når man tenker bredde, når kommunen klarer å tenke bredde på den måten, så vil også den ferdige frivillighetspolitikken få stor legitimitet blant de den gjelder, nemlig frivillig sektor. Og det er et veldig viktig aspekt. Det er ikke noe de bare kan, liksom, frivillighetspolitikken, det er ikke noe for oss. Man har vært med å bidra, stor legitimitet. For det andre, så må den bygge på frivillighetens premisser og egenart som uavhengig samfunnssektor. Lag og foreninger skal for eksempel ikke være tjenesteleverandører for det offentlige, eller brukes, som man ofte hører, brukes til kommunens eget formål. Men lag og foreninger kan spørres. De vil gjerne spørres, viser det seg faktisk. Hvordan kan dere, kan kommunen si, hvordan kan dere, utifra det formålet, den foreningen dere driver, hvordan kan dere bidra til å løse noen av de samfunnsutfordringene som vi har i vår kommune? Og hvordan kan vi i kommunen legge til rette for dette? En slik holdning er kanskje selve nøkkelen til økt dialog mellom kommune og frivillighet. For det tredje,
så må det etableres møteplasser for dialog med, der kommunen og frivilligheten ja, møtes. Møteplasser. Dette i bokens kapittel 2 beskrevet som dialogmøter. Dialogmøte har to hovedformål. Det første at sektorene blir mer kjent med hverandre. Frivillige lag og foreninger blir mer kjent med hvordan kommunen tenker, og hvilke samfunnsutfordringer kommunen trenger å løse i et samarbeid. Og vår erfaring at lag og foreninger lokalt klare til å stille opp, til å ta samfunnsansvar. Beslutningstagerne i kommunen blir på sin side mer kjent med mangfoldet av aktiviteter som drives i regi av lag og foreninger. Det andre hovedformålet det å oppdage muligheter for samhandling og utvikle konkrete virkemidler og tiltak. Et eksempel som er ganske relativt fersk, et halvt år tilbake, litt mer, i januar, før koronatiden, så i en kommune så var det snakk om en 6-7 eldre som var veldig mye alene, som egentlig alle bodde i den samme grenda, og som hadde veldig store problemer med å komme seg ut. Og i et sånt møte som jeg snakker om her, så var det spurt om, det noen her blant dere organisasjonen kan tenke seg å bidra der, ha mulighet til det ut fra det formålet dere til for? Og da var det flere som rakk opp hånden at, hør her, vi i fotballklubben, hvis de som sitter der interessert i fotball, vi drar gjerne opp og henter dem. De kan være med og se på kamper. De kan snakke med oss når vi i garderoben. Vi kan gjerne trekke dem inn i det som vi holder på med. Den type eksempler. Og det finnes andre eksempler på hvordan organisasjonene kan bidra på en veldig enkel måte innenfor den rammen som de opererer i. Dialogmøte i seg selv et strukturelt virkemiddel og kan være en viktig nøkkel til økt samhandling mellom kommune og frivillighet. I Flekkefjord kommune, 10 000 innbyggere tror jeg, cirka, som ble kåret til årets frivillighetskommune i 2019, så har kommunen sammen med de frivillige organisasjonene laget en oversikt over hvilke tilbud som finnes og som kan være interessante for ulike målgrupper. Kombinasjonen av den oversikten og hyppige dialogprosesser mellom kommunene og brennende av de frivillige organisasjonene gjør at det lettere for kommunene å ta kontakt med organisasjonene for å inngå og etablere samarbeid. For eksempel i tiltak for å etablere eller for å integrere flyktninger i lokalsamfunnet og opplæring av eldre i bruk av digitale verktøy og sosiale medier. Dette tiltak som sprang ut av et slikt dialogmøte. Så, la oss se litt på hvordan frivillighetspolitiske prosesser beskrives i et utvalg eller kommuner. Nå skal vi se om jeg klarer det. Dette blir veldig spennende. Altså. Vi har flere grunner til at vi har valgt utvikle en ny frivillighetspolitikk i Oslo. Det ene den kraften frivilligheten hvordan den har bidratt til å bygge opp byen vår. Derfor skal kommunen bli en enda bedre tilrettelegger, få til at frivilligheten kan bruke enda mer tid på det som de virkelig gode på, nemlig å skape enda mer aktivitet og engasjement i byen. Frivilligheten er lime i kommunen vår. Det det som binder folk sammen. Vi ble derfor mer bevisst at kommunen burde ta en systematisk tilretteleggerrolle for å stimulere til vekst og utvikling. Også for frivillige lag og foreninger. De viktigste tiltakene som er foreslått i Flekkefjord kommune, det at frivilligsentralen skal etableres som kommunens kontaktpunkt for frivilligheten. Frivilligsentralen skal være en katalysator og en samarbeidspartner på frivillighetens sine premisser. Det har kommet stor skifte nå for litt siden, når kommunen bestemte seg for å utvikle en frivillighetspolitikk. Det startet med at de inviterte til en kveldskonferanse, og alt som kunne krype og gå av lag og foreninger, de kom. Kommunen opprettet også en referansegruppe. Her diskuterte vi frem til et forslag til frivillighetserklæring for Flekkefjord kommune. Drammens frivillighetsmelding har bidratt til at vi har fått en helt ny dynamikk i samhandling med frivilligheten. Det viktigste med prosessen var hvordan kommunen trakk med frivilligheten mer inn som en aktiv medspiller.
Etter at Drammen kommune vedtok sin frivillighetspolitikk, tror jeg at de frivillige organisasjonene opplever en mye større vilje til samarbeid fra kommunens side. Frognerparkens venner sitter i en referansegruppe med andre foreninger. Et av våre viktigste innspill til bydelen vil være at frivillighetspolitikken skaper et rom for flere møteplasser, der både foreningene og bydelene kan bli bedre kjent med hverandre. Da vi ble kåret årets frivillighetskommune, så hadde vi litt i overkant av 700 organisasjoner, lag og foreninger. Nå har vi nærmere 1000. Drammen er blitt en mye bedre by etter at vi har systematisert arbeidet med frivillighet. Ja, vi ser. Da går vi ned derfra igjen. Sånn. Jeg vil kommentere at når det gjelder Flekkefjord, så er det interessant der at Marianne, som jeg traff her i frihetssentralen, hun har tatt også, hun har også et mandat fra kommuneledelsen til å være den, hva skal vi si, den ene døren inn for frivilligheten. Alle typer frivillighet. Hvis det er noen som har en idé, så kan de komme til henne og utforske den. Og så vil hun være en tilrettelegger for å få dette til, eller være en fødselshjelper for å få dette til å begynne å leve der ute. Et sånt eksempel var dette med flyktningeguider, for eksempel. Hvor i dag så er det 90 flyktningeguider i byen, i selve Flekkefjord by. Så var det egentlig en til, ting til jeg skulle trekke frem. Det har jeg faktisk glemt nå, men det kommer jeg kanskje tilbake til. Så, de frivillige organisasjonene er på denne måten betydelige samfunnsaktører lokalt, uavhengig av hvordan forholdet er til kommunen. I kapittel 2 så viser jeg hvordan økt dialog og samhandling mellom frivillig og kommunal sektor kan skape flere positive effekter for den enkelte, for kommunen og for de frivillige organisasjonene. Frivillighetspolitikk handler som nevnt om hvilke virkemidler kommunen bruker for å være en god tilrettelegger. I kapitlet lar jeg leseren bli kjent med lille Sheila og hennes foreldre Lars og Line. Eksempelet er ment å levendegjøre hvordan frivillighetspolitikken fremmer dialog og samhandling mellom sektorene, slik at den når helt ut til en familie som trenger det, som trenger støtte. Utenforskapet er noe som kan ramme alle mennesker i alle aldre. Et sentralt punkt også i denne boken er hvordan frivillige organisasjoner og frivillig engasjement kan bidra til å forebygge dette. Så hva er det de frivillige lag og foreningene lokalt kan bidra med, og som gjør de spesielt attraktive som partner? Viktige kjennetegn ved den norske frivillighetstradisjonen, eller den nordiske for den saks skyld, der de frivillige lag og foreningene er helt sentrale, er at frivilligheten er åpen for alle. Men her lugger det litt, fordi dette kan problematiseres. Dere har sikkert alle opplevd, eller er klar over, at ikke alle har råd til å være med på alle typer aktiviteter. Det blir dyrt enkelte steder til å være med på aktivitetene. Punkt 2 er at den drives av folk flest. Også det kan problematiseres litt. Det er også sånn i frivilligheten som en del andre steder, at like barn leker best. De som er født og oppvokst i en familie der mor og far er aktive i frivillige organisasjoner, arver gjerne den samme egenskapen, skal alle det. De blir også aktive i lag og foreninger. Og når man rekrutterer nye medlemmer eller frivillige i en organisasjon, så går man til sine venner. Så det å få inn nye ansikter i frivilligheten er noe som Frivillighet Norge er veldig opptatt av, og som vi bruker rekrutteringsportalen frivillig.no for å legge til rette for. Men frivilligheten i Norge er i stor grad dugnads- og medlemsbasert, og frivillige lag og foreninger er demokratisk oppbygde. Det vil si at medlemmene kan delta på et årsmøte og være med å bestemme hva foreningen, laget skal gjøre, eller planlegge for fremtiden for eksempel. Det skal beslutte noe i forhold til et budsjett og regnskap fra i fjor og en del sånne ting. Det skal stemmes på hvem som skal sitte i styret, og det skal kanskje gjøres endringer i vedtekter. Det som er interessant er at hvis vi snur oss nå litt rundt i verden og ser hva som foregår når det gjelder demokratiske prosesser, så er det ikke bare pent det vi ser. I Norge så representerer lag og foreninger
små demokratiske skoler. Eller de er skoler i demokrati. Og det er ganske, hva heter det på norsk? Pressures. Det er veldig sårbart dette, og det er veldig viktig at, at organisasjonene bidrar på denne måten for å styrke og lære opp nye generasjoner i hvordan man gjør demokratiske prosesser. Og det gjør man i lag og foreninger. Og det fine med frivillig sektor i Norge er at den finnes overalt. Frivilligheten er med andre ord hverken et særegent urbant fenomen, eller noe som er typisk for distriktene. Faktisk så er det noe som, har jeg i hvert fall lest meg til for ikke så lenge siden, at frivilligheten i distriktene er noe større enn den er i byene. Disse tingene skyldes blant annet at staten har lagt til rette for en distriktspolitikk som gjør at Norge har en spredt bosetning. I tillegg har det høye antallet kommuner bidratt til et mangfold av lokale lag og foreninger. Frivilligheten binder mennesker sammen i sosiale fellesskap og skaper lokal tilhørighet. På den måten utgjør den store bredden av frivillige foreninger en betydelig ressurs i alle kommuner. Omfanget av og deltakelsen i frivillige organisasjoner i Norge er svært stor, også i et komparativt perspektiv. Statistisk sentralbyrå viser til at det sannsynligvis finnes om lag 100 000 lag og foreninger i Norge, med over 9,2 millioner medlemskap. 63% av befolkningen deltar aktivt i organisasjonene, og den frivillige innsatsen teller om lag 142 000 årsverk. Og så utgjør den ca. 132 milliarder i verdiskapning, noe som tilsvarer om lag 4,8% av bruttonasjonalprodukt som jeg nevnte i sted. Svært få land kan vise til tilsvarende tall. Men det som gjør frivillig sektor virkelig attraktiv, er det som ofte omtales som merverdiene. Både for staten, fylkeskommunen og kommunene er det viktig at det finnes arenaer som virker inkluderende, trivselsbyggende, oppbyggende, aktiviserende og tillitsskapende i samfunnet vårt. Merverdiene er de bieffektene av de aktivitetene organisasjonene driver. Jeg skal ta et eksempel. Litt nord for Oslo, i en mindre kommune, så flyttet det en kar som heter Iraj, en syrisk flyktning. Og han begynte ganske umiddelbart på norskkurs. Og etter 6 uker så begynte man å se en del endringsprosesser som var interessante. Spørsmålet er, hvem tror dere det var som begynte å lære seg norsk kjappest på det norskkurset? Hvem var det som ble invitert hjem til en norsk familie på vafler, kaffe? Og hvem var det som fikk raskest innblikk i hvordan man knakk de norske kulturelle og sosiale kodene? For Iraj en del, så skjedde denne, skal vi kalle det, inkluderingsprosessen gjennom et sosialt fellesskap som bygger på en felles interesse. Altså, det han tok del i var en sjakkklubb som han var interessert i. 20 medlemmer, det ble 21 medlemmer med han, og denne felles interessen var å spille sjakk, men samtidig ha sosial omgang. Det som da etter hvert skjedde var at fra å være en, hva skal jeg kalle det, en ren mottaker, ble Iraj gradvis en bidragsyter for andre på dette norskkurset. Fordi han var med i en forening som drev med en interesse, sjakk, som skapte disse merverdiene. Dette er altså effekter av de merverdiene som skapes i frivillige lag og foreninger. La oss se på en filmsnutt til som har et lignende eksempel som dette. Hva søren svarer man på fint at jeg dør i kveld? Vi i Ung Hjelp er en anonym chatvenn du kan komme til når du har det vanskelig. Det kommer inn ungdommer og snakker om alt fra inngrodde tånegl til at de har feilet i et selvmordsforsøk. Jeg kan bruke det vonde jeg har vært igjennom og hjelpe noen andre. Nå vil jeg løpe til deg og klemme deg. Du skal vite at
Du er noe veldig fint for andre. Jeg er så heldig som fikk snakke med akkurat deg når jeg trengte det som mest. Nå smiler jeg første gang flere dager. Å nei, da begynner jeg å grine. Når du ser noen som er klisslik deg, hvordan du var når du var ung, og noen klarer å hjelpe deg da, til at de kan smile, det er gode følelser. Det finnes også forskning som trekker frem enda flere typer merverdier. Deltakelse i frivillige organisasjoner skaper tillit blant mennesker. Det øker sjansen for at man vil engasjere seg flere steder. Og det har en positiv effekt for livskvaliteten. For eksempel bedre helse og høy trivselsfaktor. Og så det vil jeg gjerne eksemplifisere ved en kort filmsnutt. Jeg blir jo 80 år, hatt hjerneslag, men ved hjelp av musikk så har ikke dette knekt meg. Det er derfor jeg er med som frivillig. Dere har bånd. Flott, takk. Ja, jeg har sittet i hallen og fulgt musikk og dans, spenst, bevegelse. Så har jeg hatt oppgaven min i øyekroken. Jeg har ikke fått noen klager, men jeg ble så trigget av den musikken. Ikke bare tråd takten, men også ønske om å bevege seg selv. Å være med. Og det har vært en fornøyelse. Gjennom sine aktiviteter skaper de sosiale møteplasser, der den enkelte kan utvikle sosial kompetanse, sosial kapital, danner nære vennskap og utvikler nettverk. Merverdier blir på den måten viktige byggestener for å skape positive relasjoner, både på individnivå og på gruppenivå i lokalsamfunnet, men også på nasjonalt nivå gjennom politiske fokusområder som inkludering, folkehelse, kvalifisering og forebygging av utenforskap. For staten er formålet å forankre en overordnet politikk for tiltak som skal gjennomføres lokalt for å nå en bestemt målgruppe. Jeg har i denne siste halvdelen vist hvorfor de frivillige lag og foreningene er attraktive for det offentlige, og hva de kan tilby i en tettere dialog og samhandling med kommunen. Jeg skal til slutt trekke frem noen eksempler på 5 store prosjekter og tiltak som Frivillighet Norge er involvert i, der det definitivt er behov for et godt samarbeid mellom sektorene. Det første er utviklingen av fritidskortet, som skal være en universell ordning, der intensjonen er at alle barn og unge i Norge skal kunne delta i minst én varig fritidsaktivitet, uten at det skal gå utover kostnad, eller uten at det skal belaste familien på mye. Her er vi helt avhengig av at flere aktører samarbeider. Alt fra regjeringen til ansvarlige departementer, kommunene og frivillige sektorer og andre. Punkt 2 er råd for et aldersvennlig Norge. Vi blir veldig mange eldre i løpet av noen få år, de nærmeste 20 årene. Og vår tilnærming fra vår side, det er at vi og våre medlemmer må bidra til å skape en aldersvennlig frivillighet. Trekke flere av de eldre 60 pluss inn i type aktiviteter som gjør at det skaper mer verdier for det, også for dem. I dette er vi avhengig av at kommunene er gode til å tilrettelegge. Så har vi partnerskap for mobbing, der regjeringen og en rekke tunge samfunnsaktører er med som partnere i dette tiltaket. Frivillighet Norge skiller seg en god del fra de andre der, for det er mye statlige og offentlige virksomheter. Men frivilligheten anses som en viktig læringsarena, og det er ønskelig å jobbe enda mer tverrfaglig og tverrsektorielt for å nå målene der. Og så er det frivillighetens år i 2022, som er forankret i frivillighetsmeldingen som kom i 2018, i desember 2018.
Dette året skal sette fokus på frivilligheten som en hjørnestein i den norske samfunnsmodellen og vise frem aktiviteten som skjer på frivillig basis i lokalsamfunn i hele landet. Og Kulturdepartementet har gitt ansvar for koordinering av dette til Frivillighet Norge. Og her er vi helt avhengige av å samarbeide med kommunale ledde, for å legge til rette for arrangementer som skal prege 2022. Og til slutt skal jeg nevne ungfritid.no, som lanseres som en gratis nasjonalt rekrutteringsverktøy for organisasjonene fra 2021. Ungfritid skal gi økt synlighet og fritidsaktiviteter i regi av organisasjonene og bidra til økt rekruttering og deltakelse blant barn og unge. Og til dette siste. Tall fra Statistisk sentralbyrå viser at over 100 000, ifølge Bufdir, er det 106 000 under 18 år som bor i husholdninger med vedvarende lavinntekt. Og så derfor også står de i fare for å falle utenfor de aktivitetene som er jevnaldrende driver i, eller deltar i. Jeg vil derfor avslutte dette innlegget med en siste filmsnutt som får frem hvordan alle typer foreninger som har aktivitet for barn og unge kan bidra til å forebygge dette. Og legg merke til skuespillerprestasjonene her. Hvordan ferien deres har vært. Thomas, hvor har du vært i ferien? Jeg har vært i Spania, jeg. Islin, hvor har du vært? Jeg har vært i Frankrike, og så var jeg på hytta. Lina, hva med deg? Jeg har vært på feriehuset i Danmark. Kult. Hvor har du vært i ferien da, Oskar? Jeg har vært hjemme. Men jeg fikk denne av Trond. Han samler på kapser. Og så har jeg lært å jonglere sammen med Cecilie og Sindre. Og nå kan jeg jonglere med 4 baller. Så har jeg prøvd å spille teater sammen med Trond og Lise. Og så har jeg skutt masse med pil og bue sammen med en som heter Petter. Takk for oppmerksomheten. Takk, Bjørn, for et veldig engasjerende og bra foredrag. Jeg lærte litt og ble litt engasjert når jeg leste kapittelet i boka di, og nå lærte jeg enda mer og ble enda mer engasjert. Så veldig bra. Nå skal vi til en litt annen del. Vi skal ha de to redaktørene skal ha en samtale med to av forfatterne. Og de redaktørene, det er hun Gro Lundsen, som har jobbet som førstelektor ved Universitetet Sørøst-Norge. Hun er sosionom med embedseksamen i sosialt arbeid, og har jobbet mye med frivillighet og det offentlige. Og så har vi han Anders Midtenstad, som jeg kan være veldig glad for å si at jeg har som kollega på Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelse, der han jobber som seniorrådgiver. Anders har også en stilling som førstelektor på VID, vitenskapelig høyskole. Han har en sosionom og master i sosialt arbeid. Han er leder for knutepunktet Fritid for alle, og han er også et initiativtaker til mange av disse bøkene som vi har jobbet med fagbokforlaget med. Han er også en knutepunkt for denne boklanseringen, vil jeg si. Da vil jeg bare be alle som skal delta i denne samtalen om å ta plass. Ja, Anders, nå er jo du og jeg blitt presentert her. Så nå vil jeg først takke Ellen Margrethe og Lars for at dere ville komme og bidra
til den lanseringen, og så vil jeg gjerne at dere sier litt om dere selv, hva dere holder på med og, i det hele tatt. Ellen Margrethe, Grårud. Ja, takk skal du ha, Gro. Jeg er ansatt i Lillestrøm kommune. Jeg jobber innen kulturavdeling barn og unge. Jeg jobber mye med støttekontakttjenesten, hvor jeg har ansvar for vedtaksmottakere under 18 år. Og så jobber jeg med faglig utvikling og med prosjekter for barn og, eller forebyggende prosjekter for barn og unge i avdelingen. Ja. Mm. Og noe av dette her vi vil komme tilbake til, ja. Ut fra det du har skrivet om. Lars Kobro. Ja, jeg er samfunnsforsker ved Universitetet i Sørøst-Norge. Der leder jeg oppbyggingen av et forskningssenter som heter SESAM. Det har et, selvfølgelig et lang titel som det er et akronym for, men det er viktigere å huske at det handler om sosialt entreprenørskap og heter SESAM. Takk skal du ha. Ja, jeg synes dette er en spennende dag. Jeg gleder meg til ikke minst dette møtet her, og det å jobbe med en bok, det tar tid. Jeg tror, Gro, at det er godt over 3 år siden vi begynte å planlegge denne boka. Og den ble startet, den planleggingen, fordi vi så et behov for at ut fra de prosjektene vi jobbet sammen med, ikke minst med utgangspunkt i aktiv omsorg, det opplæringsprogrammet som var, og forlengelsen av det når vi hadde et opplegg blant annet i Nordland og et prosjekt også vi har gjennomført i Lillestrøm kommune, så vi at det var behov for å på en måte presentere ulike eksempler på dette samarbeidet og få en sånn innledning sånn som vi nå fint har fått av deg, Bjørn, i forhold til hva denne frivilligheten er. Og Bjørn, du har det siste kapitlet i boka, og vi skal snakke mer om det. Og Ellen, du beskriver på en måte et prosjekt som etter hvert ble et tiltak, så det skal vi komme inn på, og det gleder jeg meg til. Det er 9. boka, som det ble sagt, i bokserien, og jeg må jo si at det har vært spennende å få lov til å følge det som en kontaktperson, og jeg må bare takke forlaget med Ellen og min egen arbeidsgiver også, Annika, for at jeg har fått lov til å jobbe med denne bokserien, for det har vært en spennende ting, og jeg er glad det ikke enda over. Det er flere bøker, som du sier, Ellen, som kommer etter hvert. Og at det er en bokserie med bøker som nettopp tar for seg dette spenningsområdet mellom praksis og forskning. Og, ja. Men det er også noe mer med å si med denne boka, det er jo at dette er også et samarbeidsprosjekt mellom Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelser, denne lange titelen. Vi fikk aldri lov til å hete Aktiv Ung, da, som vi prøvde oss på, men så vi må bare leve med den titelen. Men det er også andre boka vi faktisk har som et samarbeidsprosjekt med dere ved Universitetet i Sørøst-Norge, som jo også endrer litt navn av og til. Det begynte med Høgskole i Telemark, og nå har det blitt universitet. Så andre boka, så jeg må bare takke for samarbeidet så langt. Men jeg tenker sånn innledningsvis, Gro, at nå har vi jo hørt litt om frivillighet, men om du også kanskje kan si litt med utgangspunkt i at du skrev jo det første kapitlet om frivillighetens rolle, altså å si litt om betydningen dette har i dag i vårt samfunn. Ja, det er jo ingen tvil om at frivilligheten har og har hatt en stor betydning. Jeg har lyst til å se også litt historisk på det. Det er jo ofte sånn at det er frivillige lag og foreninger da, som gjennom tidene avdekker behov som er i samfunnet, etablert ulike tiltak, og i mange tilfeller vært pådrivet for at det blir en del av velferdsstaten eller velferdskommunen. Dette er noe som pågår hele tiden. Og her finner vi også mange ganger grunnlaget for et samarbeid mellom det offentlige og frivillig sektor. Og her kommer det frem det at ja, hvilke ulike roller kan vi tenke oss her? Hvordan kan vi bygge på styrkene hos de ulike sektorene?
Bjørn var inne på dette med en økonomisk betydning. Jeg tror man hører stadig forskjellige tall på hvor mange milliarder der, men det er det i alle fall, hvis man skal se på den siden av det. Den ene siden er dette her med at frivilligheten møter behov i samfunnet, og så tenker jeg på at det positive for den enkelte ved å være frivillige i eller utenfor organisasjonslivet. Det blir jo pekt på nå dette at ensomhet er et stort problem, og det påvirker trivsel og også fysisk og psykisk helse. Og gjennom å engasjere seg i nærmiljøet og i frivillige organisasjoner, så kan man forebygge ensomhet, bygge fellesskap, både for seg selv og andre. Deltakelse i frivillig arbeid gir mulighet til mestring, til å være med på meningsfulle aktiviteter. Altså, mye har vi jo hørt om tidligere og fått gode eksempler på. Og Bjørn nevnte også dette her, at det er en rekke politiske føringer når det gjelder dette her med frivillighet. Og det finner vi på mange felter. Hvis man ser på helse- og omsorgsfeltet, så er det jo en rekke meldinger da, som sier noe om betydningen og behovet for frivillighet. Hvis vi går tilbake 15 år, da, til mestring, muligheter og mening, en stortingsmelding jeg tror mange her kjenner til, så anbefaler de kommunene å samarbeide med brukerorganisasjoner og frivillige, andre frivillige organisasjoner for å tilrettelegge for at den får et best mulig tjenestetilbud. Meldingen peker også på frivillige sentraler, eldresenter, dagtilbud og andre forebyggende tiltak som kan utløse frivillig innsats. Dette følges også opp i den meldingen som heter Morgendagens omsorg. Og her kommer dette her inn med frivillighetspolitikk, som vi har fått en grundig innføring i, og tar til ord for å mobilisere det en kaller samfunnets samlede omsorgsressurser for å kunne møte de omsorgsutfordringer en venter vil komme. Det gis mange eksempler på hvordan frivillige enkeltpersoner og lag og foreninger kan benyttes innenfor eldreomsorgen, hvis vi ser på en senere melding til Stortinget, altså Leve hele livet, en kvalitetsreform for eldre. Folkehelsemeldingen løfter frem frivillig sektor som en sentral aktør i folkehelsearbeidet, og også samhandlingsreformen tar opp behov for frivillighet og sier at det må fokuseres på aktuelle samarbeidsområder og samarbeidsmønster mellom det offentlige og det frivillige. Vi har også en melding innenfor et annet felt, kultur, inkludering og deltaking, som gir en rekke eksempler på mangfolds- og inkluderingsarbeidet i frivillig sektor og samarbeidet mellom organisasjoner og det offentlige. Dette gjelder særlig det flerkulturelle Norge, men hensikten med meldingen er også å inkludere andre grupper som faller utenfor sånn det tradisjonelle organisasjonssamfunnet, gjennom det og deltakelse i frivillig kultursektor. Vi har frivillighetsmeldinger, vi har andre kulturmeldinger, og jeg har sett på kulturmeldinger fra mange tiår tilbake, og hvor opptatt de er av de gode effektene som går på trivsel, helse, for de som deltar i det frivillige, og som også får hjelp av det frivillige, men framfor alt deltar i det frivillige. Og det handler ikke minst om rammevilkår og arbeids- og ansvarsfordeling. Det er helt klart at frivillighet har en stor betydning, og at det er viktig at at det blir sett på altså se på det godt samarbeid, at ikke dette er bare noe kommunene liksom skal skalte og valte med, som Bjørn var inne på her tidligere. Mm. Og at dette er en villet politikk, at det er noe med at gjennom stortingsmeldingen, NOU-er og lignende, så har dette bygd seg på litt stein på stein, og det er klart samfunnet utvikler seg etter hvert, og jeg må jo bare anbefale folk å lese kapittel 1 av boka, hvor du skriver mer om dette, Gro. Ellen Margrethe, ja. Du skriver et av kapitlene sammen med en Dag Kjensjord. Ja. Han skulle gjerne vært her i dag, men han måtte være på et annet arrangement, ja, som frivillig. Altså, de frivillige er travle mennesker. Ja. Men
Du skriver da om et tiltak sammen med Dag. Kan du fortelle litt om dette tiltaket? Ja, det er et samarbeid i forebyggende ungdomsarbeid. Det er Sørum-modellen, som vi har kalt det. Det frivillige er her representert av Lions Club Sørum. Og det offentlige er Bingsås ungdomsskole og kultur ved barn og unge. Målet med samarbeidet var også å gi ungdom som av ymse grunner ikke hadde et fritidstilbud, en mulighet til å få en selvvalgt fritidsaktivitet. Ja, altså, jeg hadde en samtale med Dag, og da sa Dag på telefonen at han hadde da gått, altså nå, Sørum kommune er ikke lenger en egen kommune, dere har gått inn i Lillestrøm kommune, for, ja. Så er nå bestående av tre kommuner, Fett, Sørum og Skedsmo kommune. Ja. Men det Dag sier da, som er en ivrig deltaker i utviklingen av Sørum, at han gikk da ganske mange år og prøvde å få til på en måte en løsning på vegne av Lions. Ja. Og så kommer dette kanskje litt sånn på samme tid som at dere var opptatt av å få tatt i bruk en metode. Fritid med bistandsmetode. Ja, den kjenner jeg jo litt til, fordi jeg har vært med å utvikle den. Men, ja, du har jo det. Så jeg var jo på det tidspunktet og ga dere opplæring i metoden. Ja, riktig mens, det. Og da blir det jo litt sånn som vi hører her med Bjørn si, at frivilligheten, de er jo, ønsker jo et samarbeid med kommunen, og i dette tilfellet dere ønsker et samarbeid med frivilligheten. Men ja. Det spennende synes jeg med, for dette er et veldig spennende prosjekt, og et av de prosjektene jeg må si jeg er mest imponert over, det er jo, fordi fritid med bistand er jo en metode som ofte brukes, og utgangspunktet har vært at det er profesjonelle i en kommune som tar den i bruk, en systematisk metode for å inkludere inn i lag og organisasjoner. Ja. Men så velger dere en helt annen måte å løse dette på. Kan du fortelle litt hvordan dere bruker denne metoden? Ja, Lions, eller jeg var jo blitt kurset i metoden, som du sier, Anna, så jeg tok også utdanning i metoden. Det var en del av det, utdanningen under høyskolen i Bergen. Og så fikk så var det at han Dag Kjensjord også fikk høre litt om denne metoden og inviterte seg selv nærmest til kultur for å høre om de kunne hatt et samarbeidsprosjekt. Og han snakket også med rektor ved Bingsfors ungdomsskole det å kunne ta i bruk denne metoden i forhold til et forebyggende ungdomsprosjekt. Samarbeidet mellom Lions Club Sørum og Kulturkontoret har vært at jeg har vært deres rådgiver i metoden. De ble også kurset i den. Jeg har også blitt brukt i forhold til dette, har de hatt utfordrende case, for eksempel, og hvordan de skal takle det, enten å rute det videre til støttekontakttjenesten eller andre tjenester. Men altså, jeg bruker som rådgiver overfor de. Jeg har jo også erfaring for å bruke metoden i støttekontakttjenesten, som er en av tre metoder vi iverksetter vedtaket etter. Så det er en veldig fin måte, vil jeg si, å ta i bruk metoden på. Fordi at den skal jo ikke underslå at metoden betyr at du må følge opp en person på kveldstid, på helger, noe som vi offentlige ansatte ikke nødvendigvis kan i så stor grad som frivilligheten. Og frivilligheten liker metoden fordi at det gir de en struktur på hvordan de skal gå fram. Det er jo en trinnvis metode, 7 trinn. Og de kan identifisere hvor de er i metoden. Og de kan
De har mulighet til å være fleksible. De kan bruke kveldstimer, og det vil de gjerne. For de er gjerne på jobb på dagtid. Eller å bruke helger. Og de kan selv velge når tid de tar kontakt med familien eller den de skal rute inn i, i en fritidsaktivitet. Og de kan selv velge når tid de tar kontakt med det lag og foreningen som er aktuell. Som offentlig ansatt så er jeg jo litt avhengig av arbeidstid. Eller av å få klarert med mine overordnede at jeg kan bruke kveldstid tid på det. Og så, ja, så brukes vi da som rådgiver og kurser de også i metoden. Og dette begynte jo da som et prosjekt, og så vil jeg jo si etter 5 år nå, jeg tror det er 5 år dere har holdt på, så, ja. Og det er jo ikke sånn at dette stopper, for dette bare utvikler seg. De tar jo på seg stadig nye grupper også. Ja, flyktningetjenesten blant annet. En så jo det at den hadde et program for de voksne som kom. Men en hadde ikke noe program for barna. Og i det norske samfunnet så foregår jo veldig mye av nettverksbyggingen innen organisasjoner, eller det at en deltar i organisasjonslivet. For oss som har hatt barn så vet vi jo hvor viktig det er å ha barna på fritidsaktiviteter, og der blir vi også bedre kjent med de andre foreldrene. Så da ble det inngått et samarbeid mellom Lions Klubb Sørum og flyktningetjenesten, og hvor de to da ruta ungdommer eller barn og unge inn i organisasjoner. Men de kartla de jo først. Hva er dine ønsker, behov, drømmer i forhold til det, til en fritidsaktivitet? Lars? Veldig spennende å lese om og nå høre om hvordan en gitt metode, og til og med en av gründerne, som det heter i mitt språk, bak metoden sitter i salongen. Jeg som jobber en del med innovasjon da, kan jo reflektere rundt at en av en håndfull kjennetegn som kjennetegner organisasjoner som har en kultur for innovasjon, ikke bare en struktur, man kan jo vedta innovasjon, og det blir ikke noe innovasjon av den grunn, man må ha en kultur, man må ha holdninger, det er nettopp å ha metode. Det hjelper å ha metode. Ja. Mange famler med at de ønsker å utvikle seg, ønsker å videreutvikle og skape noe nytt i skyggen av det som man drev med og som ikke lenger virker og så videre. Og da er det velsignet godt å ha metode, så det er inspirerende å både lese om og høre om. Mm. Og så sier jo Dag også at som et råd, så kan jeg tenke at han ville sagt sett i kommunene, altså for det første må man vite noe om frivilligheten og frivillighetens kjennetegn, og det var jo blant annet Bjørn inne på, men at det også er viktig, for eksempel i Sørum, da, eller i Sørumsand, sant, et område hvor denne ungdomsskolen ligger, at man også vet hvem er det som er ildsjelene, hvem er samfunnsbyggerne, hvem er på en måte de viktige personene, sant, som engasjerer seg for å utvikle lokalsamfunnet. Og så klart, man kan ikke vite hvem alle de kanskje 13.000 i Sørum på en måte er, noe sånt som er vel innbyggerantallet, men man kan vite noe om, sant, hvem er det som er lederen på frivilligsentralen, hvem er det som er lederen i Lions, og så videre. Og så ser jeg jo at, jeg tror det har vært ganske stabilt hvem fra Lions som har jobbet med dette, og at det har vært da veldig sentrale personer også i lokalmiljøet, altså at det er den gamle lensmannen, det er personer som kjenner lokalsamfunnet godt, og som kanskje har helt andre forutsetninger enn for eksempel en 25 års gammel sosionom, for eksempel, som kommer ny ut fra høyskolen. Og at det er noe med å se også at, og jeg håper jo i neste omgang å ha lært av dette eksempelet, at hvor fint det er å kunne da også lage på en måte forbindelser mellom de profesjonelle, sant, de ansatte i kommunen, og for eksempel sentrale personer, i dette tilfellet i Lions, da. Nei, så er det veldig spennende. Så, vet ikke om du har noe mer du ville si om metode og sånn? Ja, eller metode, jeg tenker også i forhold til hvem Lions plukket ut blant sine. Mm. For det var ikke tilfeldige personer. De var veldig opptatt av at de skulle kjenne lokalmiljøet,
at det var ressurspersoner, men også at de dedikerte seg til å bruke de timene til de ungdommene. For det er jo ofte sånn at ressurssterke mennesker er ofte veldig opptatt. Ja. Så det var mange blant de som nok kunne tenke seg det, men de så at de hadde ikke de timene til disposisjon. Så det var også en viktig forutsetning. Så spurte jeg så litt, Dag, om hva tenker du har vært suksesskriteriene? Mm. Og da nevner han fire ting. Han nevner dette med å etablere tillitsforhold, altså at man får en tillit. Så, ja. Og så snakker han om tett samarbeid. Ja. En kontaktperson, det er da deg i dette tilfellet. Og så at man har en samarbeidsavtale. Og i deres tilfelle så sier han at det handler om et ark med tekst på én side. Ja. Men de fire tingene opplever han på en måte som det viktige, og det som har gjort at det kanskje er man har klart å holde på dette her over tid. Og så har man jo vært heldig at man har beholdt deg i denne kontaktpersonstillingen hele tiden, selv med disse litt skiftende med i forhold til kommunerendring og så videre. Ja, ja. Men hva tenker du fra Lillestrøm kommunen nå da? Har vært på en måte suksesskriteriene? Altså, jeg er helt enig med Dag Kjensjord, dette med tillit, tett samarbeid og at vi hadde klart definerte kontaktpersoner har vært veldig viktig. Jeg tenker også dette med respekt og anerkjennelse for hverandres rolle. Og også dette med at det var en prosjektleder, altså en person som sørger for de halvårige møtene, for eksempel. Men det han snakker om først, dette med tillit, det tror jeg er utrolig viktig. Jeg som prosjektleder og Dag fra Lions måtte ha tillit til at læreren tok et lite spørsmål i konferansetimene de hadde med foreldrene og ungdommen. Har du en fritidsaktivitet å gå til? Og hvis svaret var nei, så fortalte de om prosjektet med Lions, og kunne da rute de videre til Lions. Og hvis ikke de hadde gjort det, men vi hadde tillit til at de gjorde det. I tillegg så måtte vi som lærere, prosjektleder, ha tillit til at Lions plukket opp disse ungdommene og integrerte de i en fritidsaktivitet på en god måte, og at de brukte metoden. Og så kan si om det var noen kontrollfunksjon, at det ble gjort. Det vi hadde av kontrollfunksjon, det var at vi hadde halvårige møter. Rektor, inspektører, trinnledere, Dag Kjensjord fra Lions og meg som prosjektleder. Hvor vi gikk igjennom de casene som læreren hadde meldt inn og snakket om status for dem. Og ja, og ulike tiltak som var gjort om det kunne være utfordringer som kanskje læreren kunne være med å løse, vice versa. Mm. Så det var den kontrollfunksjonen vi hadde. Men tillit, ja. For du er avhengig av hverandre. Før Lars Fore, ja, det er jo nok også et ting man ikke kan veta. Det er veldig vanskelig å beslutte tillit, og så er det gjort, liksom. Så det også er jo interessant at dere har bygget tillit, og at personer, selv om man da, som jeg sa i sted, modell, det er viktig å ha en modell, ja. Ikke akkurat den modellen i bestemt form, enta, nå alle som følger dette seminaret leiter nok etter denne modellen dere har, Sørumodellen, som du til og med kaller den. Men jeg er ikke så sikker på om det er det viktigste. Det viktigste er at man har en modell. Hvis det er lov med en liten digresjon, så går det en historie fra 2. verdenskrig hvor en sabotørgjeng fra Frankrike skulle over Alpene og utøve et oppdrag på den andre siden, inn i Ungarn eller hvor det var, og så dessverre så styrta de og ble liggende i snøen der og kave og mismote steg inntil de fant et kart i den dessverre forulykkede pilotens uniformslomme. Og det var et kart over fjellet, og da ble de ganske trygge på at de kunne komme seg ned i det nøytrale Schweiz, og det greide de. Og kom da inn på en sykestue i Schweiz, og stor var jo forundringen da når de fant ut at det var et kart over Pyreneene, et helt annet fjellområde, men det er opphavet til
setningen da, any map will do. Altså det å ha et kart er viktigere enn akkurat at det er det eller det kartet. Og det har jo dere hatt. Men tilbake til dette med tillit. Det er spennende å utvikle tillitsrelasjoner, men det kan jo ikke utvikles gjennom mellom organisasjoner. Det må utvikles mellom mennesker. Sånn at dere har greid å opprettholde en kontinuitet. Til tross for må vi nok innrømme at det er mye turnover og mye endringer i personkabaler i norske kommuner. Også i en del organisasjoner, men kanskje noe mer stabilt. Så det tror jeg er viktig å merke seg, i hvert fall min erfaring også det, at det er lettere å få til å ta risiko, som man må i innovasjon, som jeg skal få lov til å snakke litt mer om senere, dersom man har dyp tillit. Vet du at du står støtt, så tør du å strekke deg lenger ut av vinduet. Ja da, men det er ganske sårbart når du ikke har en plan for frivillighetspolitikk. Og det er ganske sårbart at vi, i alle fall det hva jeg er vant med fra Sørum, at vi ikke riktig visste hvilke tiltak som var inne på de forskjellige stedene. Og det er ganske sårbart nå når vi er blitt slått sammen for hva som skjer med Sørum-modellen, hvor Det blir Lillestrøm-modellen, jeg vet ikke. Ja, hva slags modell skal vi snakke om nå, Lars? Du har jo skrivet, det er mange i denne boka som skriver om ulike former for samarbeid, og enten det er mer metoder enn mer beskrivelser av ting som har foregått, og i dette samarbeidet så dukker det opp forskjellige roller. Kan du si litt mer om det, den måten du jobber på og skriver om? Roller er viktige. Roller er jo på en måte, en pakker jo inn makt, og vi må tørre å snakke om maktinnflytelse, fordi Machiavelli skrev på 1500-tallet om at noe av problemet med og reformer i fyrstedømmet, som han da skrev om, det var at de som hadde eierforhold til de løsningene man da gikk vekk fra, de ble veldig grinete. Han skrev ikke det sånn, men de følte seg veldig trua. Og det har noe med at de har en rolle, og så plutselig så tømmer man den rollen kanskje for innhold, fordi nå skal vi gjøre det på en annen måte. Så i den tiden som utvikler seg jo hele tiden, enten den er intendert utviklet, eller den bare skjer by accident, så må vi jo alle være enige om at det skjer ganske store endringer i samfunnet, både kulturelt og strukturelt i vår tid. Det har gjort det alltid, men kanskje i større fart nå. Og da blir roller rokert. Og det er mitt beskjedne bidrag i siste kapittel. Det er å peke på at jeg tror vår tid utfordrer en konvensjonell rolleoppfatning av blant annet dette at vi tror at det er tre sektorer. Jeg tror ikke det er lenger. Altså, det er ikke bare bilene våre som blir hybride i vår tid. Det er veldig mange løsninger som det er veldig vanskelig å identifisere. Er det frivillig sektor, eller er det kommunal sektor, er det statlig sektor, er det privat sektor? Ja, det er litt av begge deler. Det er logikk og verdier fra ulike tidligere sektorer som nå smelter sammen i nye former, hvor det er vanskelig å si den rollen skal dere ha som frivillig, den rollen skal dere ha som kommune, fordi aktiviteten skjer i et sånt blurring boundary, som det heter, et sånt litt sånt geléaktig felt i mellomrommene mellom det vi tidligere kalte for sektorer. Hvis vi møter fremtiden med fortidens kognitive kart, det vil si at vi går i kirkegårdfella, som sier at vi lever fremlengs, men forstår baklengs, fordi alle våre erfaringer, selv fra Sørum og mange andre steder, og vår egen livserfaring, er jo 100% bak oss. Ingen av oss har vært i morgen. Ingen har i hvert fall vært i over i morgen og neste år. Så når vi nå skal lage disse strategiene, planene, frivillighetspolitikken for morgendagen og bruke gårdsdagens kart, så har vi nok lettere for å repetere gårdsdagen enn å skape noe nytt i morgendagen. Og rollene må fylles med litt nytt innhold. Er det her du kommer inn, dette med sosiale entreprenører? Ja, sosiale entreprenører er noen raringer. Altså for det første så er ikke sosiale entreprenører alltid mennesker. Det er sosialt entreprenørskap. Og det kan være sosialt entreprenørskap i en kommune eller i et prosjekt i dette fellesrommet mellom det vi tidligere kalte, eller mange fortsatt kaller offentlig sektor og privat sektor.
Men i Norge så har vi dessverre bare begrepet sosialt entreprenørskap, sosiale entreprenører. På engelsk så heter det social enterprise. Det jo da virksomheter som driver sosialt entreprenørskap, og social entrepreneurship som da fenomenet eller verdiene. Men disse sosiale entreprenørene, da, disse foretakene, virksomhetene, organisasjonene, noen foreninger, noen ideelle AS, noen stiftelser, noen til og med et par av dem i hvert fall, samvirke. Vi har veldig, merkelig nok veldig få samvirker i Norge innenfor sosial innsats. Selv om et samvirke er jo en organisasjon hvor medlemmene eier virksomheten, så det vil jo passe godt. Og i Sør-Europa så er samvirkemodellen den mest brukte organisasjonsmodellen for sosialt entreprenørskap. Men det var noen digresjon på det mer organisasjonsteoretiske. Men sosiale entreprenører, de faller mellom to stoler. I forgårs så var statsminister Erna Solberg og justisminister Monica Mæland i Larvik. De var jo i Agder og åpnet et fengsel. Lett å gjøre seg vittig på det å åpne et fengsel, men det var altså et lukket fengsel. Og så dro de da innom Larvik og besøkte sosialt entreprenørskap, som heter... Nå falt jeg bort, men det handler om å redusere frafall til kriminalitet hos frisatte fanger, leve livet. Og hun sa eksplisitt i det møtet, ja, dere sosiale entreprenører faller jo ofte mellom to stoler. Vi har fra USN, CSAM, laget en rapport som heter Statlige rammevilkår på ramme alvor, som går gjennom dette, og jeg nevner en god del av det også i avslutningskapitlet i boka, om hvordan det er vanskelig å få sosiale entreprenører til å passe. De er verken offentlig sektor eller frivillig sektor etter konvensjonell forstand. De er litt begge deler. Jeg fikk bare en assosiasjon at både Gro og jeg er jo sosionomer, og vi er jo sånne poteter da. Er dette det du nå snakker om, sosiale entreprenører, på en måte en ny gruppe personer man egentlig kanskje trenger, både i offentlig sektor, i frivillig sektor? Altså at dette kunne egentlig videreutvikles, altså at nemlig som en ny profesjon? Nei, la oss nå slippe å måtte kategorisere det som en ny profesjon, min kjære sosionomvenn. Nei, det passer ikke helt inn i det mønstret. Nei. Nei. Og vi skal ikke tvinge det inn i det heller. Nei. Men at de trengs og kan ha roller i både offentlig sektor, i frivillig sektor, og naturligvis i privat sektor eller... Ja, hvis vi må insistere på å fortsette å kalle det sektor og tenke at det er tre sektorer. Min uerbødige påstand er jo at de sektorene har gått i oppløsning og at de er et minne. Mm. Ja. Det var å gå langt. Ja. Noen av oss husker godt. Nei, og det er jo noe av det vi har ønsket den boken også, å og få på en måte dette lille spennende på en måte. Altså vi har litt ulike forståelse for ting, og det er ulike forståelser og erfaringer også, naturligvis med samarbeid mellom offentlig og frivillig sektor, som beskrives i disse eksemplene. At det er ikke bare kapitler med solskinnshistorie. Jeg vil jo si at fra Lillestrøm kommune eller Sørum-modellen, så er det kanskje en solskinnshistorie, mens det er andre kapitler som... og det er ikke derfor du sitter her, bare fordi det kunne gjerne vært en annen, men nå ble det du som kom som litt representant for et sånt praktisk eksempel, Ellen Margrethe, men... Det finnes mange solskinnshistorier også i det mellomrommet og i den litt uklare semisektorbildet jeg tegner opp. Ja. Jeg selv sitter i landsstyret i Norges KFUK-KFUM, en stor kristen barne- og ungdomsorganisasjon som er kjent for sitt tensing- og speiderarbeid, konvensjonell organisasjon som jeg har et hjerte i. Men i de siste årene så har altså den organisasjonen begynt på en helt annen måte å samarbeide med bydeler i Oslo, andre kommuner, politiet, Kirkes Bymisjon, som er en annen organisasjon, om å skape noe som de kaller for forandringshus, eller vi kaller for forandringshus. Cirka 10 000 unge er brukere av forandringshus rundt på 6 steder i Norge. Holmlia for eksempel, med Søndre Nordstrand bydel, med politiet, med en dagligvarebutikk som gir varer og så videre. Er det en del av frivillig sektor, eller er det en del av Søndre Nordstrand sin offentlige, eller er det en del av det statlige gjennom at politiet og i og for seg helsedirektoratet er inne med penger? Det er vanskelig å fastslå hvilken sektor de hører hjemme i. Så det letteste er egentlig å si at
det hører ikke hjemme i en sektor. Det hører hjemme i et nytt bilde, som er som gjør seg bruk av verdier og logikk og ressurser fra det vi tidligere identifiserte som offentlige ressurser, frivillige ressurser, private ressurser. Og sånn har vi mange eksempler på. Men ikke så mange som vi ser i andre land, hvor det er kommet litt lenger. Danmark har jo veldig mye mer sosial entreprenørskap og samskapende sosiale og kulturelle aktiviteter i mellomrommet mellom de gamle sektorene enn det vi har. Men vi er på god vei, og mye av det foregår under radaren. Nei, og jeg tror det er veldig viktig at vi... Altså at du gir oss noen nye innspill, og det at vi kan tenke nytt. Kanskje vi i fremtiden skal tenke litt utenfor sektorene og så videre. Det er bare flott. Så det tar vi med, Lars. Jeg har lyst til å gå tilbake, Ellen Margrethe. Du nevnte litt på viktigheten, bare som en sånn bisetning i forhold til dette med en plan for frivillighetspolitikk. Og jeg vet jo at Frivillighet Norge er i hvert fall inne nå i den nye kommunen Lillestrøm. Ja. Skedsmo kommune hadde en type plan, i hvert fall. Hva tenker du som praktiker på en måte, altså i en kommune, hvilken betydning har det, ser du at det har, altså når du skal jobbe med barn og ungdomsarbeid, at din kommune har en bevissthet og har utviklet et planarbeid da, for dette arbeidet? Ja, eller de er jo i gang da med å lage en plan for frivillig politikk, og tanken er jo at frivilligheten skal være med og utarbeide den planen. Det skal være dialogkonferanser, det skal være workshops. Frivillig Norge ønskes også inn som rådgivere. Jeg tenker kanskje også det vitenskapelige miljøet også bør kanskje i hvert fall rådspørres. For meg som praktiker, så vil det kanskje bety, jeg sier kanskje, for jeg er veldig spent, men det vil bety kanskje at vi får et styringsredskap. Og kanskje det vil bety at vi får møteplasser, for det har vi i grunnen ikke da. Møteplasser hvor vi kan møte frivilligheten. Hvor vi kan få litt forventningsavklaringer, hvor vi kan snakke litt om hverandres egenart, og hvordan vi kan utnytte hverandres kompetanser til, jeg tenker jo barn og unge da, til å lage forebyggende prosjekter. Hvis jeg går tilbake til Sørum-modellen, så hadde vi jo her at læreren satt på en form for taus kunnskap om ungdommer som falt utenfor fellesskapet, men de hadde ingen steder å gjøre av den kunnskapen. Og med å skrive samtykkeerklæring, med å få på plass politiattester, altså vandel, at de hadde blitt frivandler, slike ting, og med å få samtykke fra foreldre og ungdommen, så kunne de da rute de videre til en organisasjon som frivillig gikk inn og tok et stort stykke arbeid som det er å forplikte seg til å få integrert ungdommen på en god måte. Det er jo sånne type forventningsavklaringer som man kan håpe på. Hva vi som sitter som offentlige tjenesteyter, hva er det vi har av kunnskaper som vi tenker at kanskje noen burde ha brukt den kunnskapen videre? Hva har frivilligheten av kunnskaper og muligheter som vi igjen kan bygge på og sammen skape noe nytt og noe bedre? Så bare det å få på plass noen møteplasser, tenker jeg, er kjempeviktig. Og du var jo inne på det, Bjørn, dette med møteplasser. For Dag Kjensjord var på døra til kultur flere ganger i løpet av, jeg tror han brukte 2-3 år på å komme inn den døra og få gehør for sitt forslag. Og jeg tror ikke han er enestående. Jeg synes han var enestående i å holde ut. I å banke på. Ja. Ja. Vi er vel i ferd med,
må gå avslutte ganske snart, men Lars, du har i alle fall sagt en del om den betydningen av innovasjon og nyskaping, og jeg utfordrer deg til slutt å få noen minutter til å gå videre på det, eller så anbefaler jeg både å lese begge disse kapitlene, så får du vite enda mer. Men Lars, vær så god. Ja, takk. Ja, jeg anbefaler å lese alle kapitlene. Det gjør vel du som redaktør også, Gro, antagelig. Ja, så det... Nei, jeg har lyst til å gå fra Sørum eller Lillestrøm og litt sånn opp i, om ikke i skyene, så i hvert fall litt opp i et helikopterperspektiv. For det vi hører om der, foruten ildsjelens kraft og tålmodighet, er jo det som i en del sammenheng begynner å snakkes om som et mer et retorisk begrep enn et analytisk, kommune 3.0. Altså kommune 3.0 som da erstatter 2.0, som er servicekommunen og egentlig mye sånn new public management inspirert kommune som tenker på sine borgere som kunder. Og nå er vi da over, kanskje vi ser sporet av, vi hører om det her nå, en kommune 3.0, en ny måte å tenke kommune på, hvor kommunen ikke først og fremst er en organisasjon, men et sted. Så når vi snakker om Larvik kommune, så er jo det stedet Larvik, og ikke Larviks kommuneorganisasjon, eller Sandefjord, eller Hokksund, eller Tromsø, eller Trandum, for en slags skyld. Nå er vel ikke det siste en kommune akkurat. Så det må vi begynne å skape et større vi, ikke et oss og dere. Når man må da bruke lang tid på å komme inn en dør, så er det jo et veldig sterkt uttrykk for at det er oss på utsiden og dere på innsiden. Mm. Vi sier ofte til og med oss og oppe og dere nede, altså ned i befolkningen, sier vi. Og det er jo en veldig arrogant avsløring på hvordan vi egentlig tenker om oss selv og om roller, som du utfordret meg på, Gro. Så i en innovasjonsstrategi, så tror jeg man har nytte av, og det viser forskning også, av om man i større grad tenker et vi, enn å tenke leverandør og mottaker, eller oss og dere. I en kommune 3.0 så er man ikke så opptatt av sektorer, man er mer opptatt av aktiviteter og målsetningen. Man orienterer seg mer fremover enn bakover, og man tør å utfordre løsninger i det som kalles for disruptiv innovasjon, altså konstruktiv ødeleggelse, kan vi vel få oversette disrupsjon med. Og konstruktiv ødeleggelse er ikke så lett, fordi da må man, og da er jeg tilbake til Machiavelli og ting jeg sa i sted, da må man utfordre noe av det man tidligere har vært stolt av. Så det krever litt mot, og det krever en del lek, og det krever godt humør. Det er mye lettere å ødelegge noe som har vært, og erstatte det med noe som er bedre, hvis man ler litt og har litt gøy, enn når man forsvarer sine revir. Da vil jeg si takk, Lars. Eller Margrethe, for tanker, erfaringer og kunnskap. Ja, takk Lars og Ellen som er forfattere, og til Anders og Gro som har vært redaktører for denne boka Frivillighet. Nå skal vi introdusere neste mann, som skal snakke om det å leve hele livet. Han er førstelektor ved Universitetet Sørøst-Norge og knyttet til Senter for omsorgsforskning Sør. Han er utdannet sosionom, diakon og sosiolog. Hans felt er kommunal helse- og omsorgstjeneste med blant annet frivillighet, aktivitet og fellesskap. Vær så god, Per Gunnar Disch. Ja, tusen hjertelig takk for det. Da har jeg lyst til å hilse dere med gode boklanseringsdeltakere. Dere på skjermen der hjemme og andre bidragsytere i denne boka, som sitter her i salen på det ærverdige litteraturhuset i Oslo. Jeg har lyst til å starte med å takke Anders Midtsundstad for alle de gode initiativer han har tatt til denne viktige bokserien som Fagforlagets redaktør var inne på innledningsvis. Det er viktige perspektiver som løftes frem i denne bokserien, som du har hatt initiativ til sammen med Fagbokforlaget, og som er nyttige og gode verktøy for oss som driver innenfor utdanning og ønsker å gjøre utdanningen så praksisnær som mulig.
Og i denne bokserien har vi også dagens bok som heter Frivillighet, nye former for frivillig arbeid i norske kommuner. Jeg har lyst til å takke for at jeg fikk lov å være med på laget sammen med deg og Gro som redaktører også denne gangen. Det er en fantastisk mulighet til å kunne være med og både å formidle og også lære mye gjennom samarbeidet med de andre bidragsyterne. I denne boka finner vi mye erfaringsbasert og praksisnær kunnskap om frivillighet. Den viser også en praksis som også er nær kunnskap, fordi at mye av det eksemplene som på en måte vises i denne boka, og de perspektiver som trekkes frem, er bygd på kunnskap og også på forskning. Boka deler eksempler og viser et mangfold til inspirasjon, refleksjon og læring. Og boka beskriver også viktige forutsetninger for frivillig samarbeid i den kommunale sektor, som Bjørn i sitt innledningsforedrag var opptatt av å beskrive. Boka den er også viktig med hensyn på utdanning. Den presenterer politikk, helse- og omsorgsfag og praksisnær kunnskap og perspektiver om det viktige samarbeidet mellom kommunen og frivillighet i arbeidet med å utvikle dette fellesskapssamfunnet, som du, Lars, var litt inne på, dette med kommune 3.0, der både samskaping og medborgerskap er viktige elementer i det å utvikle en fremtidig og bærekraftig omsorg. Boka gir gode og nye eksempler på hvordan vi må tenke nytt, og hvordan frivilligheten er med på å bygge demokrati og lime samfunnet sammen for alle generasjoner. Leve hele livet, det skal være titlen på mitt innlegg. Og derfor skal jeg holde meg litt til den eldre garde. Titlen henviser da til en kvalitetsreform for eldre, som lanserte i 2018, som det nå arbeides ganske mye rundt om i alle norske kommuner med å implementere. Så vi kan jo sette overskriften «Leve hele livet». Hele livet, som på en måte er et viktig perspektiv, også i det som går igjen i denne boka. Reformen «Hele livet», nei, «Leve hele livet», den har jo på en måte som en viktig forutsetning å være med på å bygge det aldersvennlige samfunn som Frivillighet Norge er en viktig partner i. Målet er at vi skal få flere gode leveår sammen, der eldre beholder både god helse og opplever at de har god livskvalitet, og at de i større grad mestrer eget liv, samtidig som de får den helsehjelpen de trenger når de har behov for det. Det er en viktig hovedintensjon med Leve hele livet og den kvaliteten vi ønsker på fremtidens omsorgstjeneste. Men samtidig sier også meldingen noe om de pårørende og de som står rundt, de som trenger denne hjelpen. Mange pårørende føler seg utslitt og gjør en stor innsats for sine nærmeste. Dette er også et viktig perspektiv å ta med seg inn når man skal jobbe med å skape det såkalte fellesskapssamfunnet som mye av denne meldingen bygger på, og for å skape en god omsorg for alle, der alle tar del i omsorgen, slik at ingen av de som på en måte skal drive omsorg i vårt samfunn blir utslitt. For å nå disse målene i denne meldingen, så må vi bygge på og utvikling av et omsorgsfellesskap sammen. Og frivilligheten er en viktig og sentral aktør i dette. En av de viktigste verdiene i vårt demokrati, var Bjørn inne på, er like muligheter for deltakelse i samfunnslivet, uavhengig av alder, sosioøkonomisk, kulturell og religiøs bakgrunn, eller funksjonsevne. Og dette er viktige verdier i vårt samfunn som vi vil verne mye om. Og likevel er det grupper av mennesker som trenger tilrettelegging og deltakelse og aktivitet. Mange av disse menneskene er mottakere av helse- og omsorgstjenester fra det offentlige, ideelle, frivillige og private aktører. Og forskning den viser at norske kommuner ser et stort behov for at disse ulike aktørene bidrar som et supplement til å utvikle gode omsorgstjenester der kultur, aktivitet og trivsel er sentrale elementer i et helhetlig omsorgstilbud. Men mange kommuner
som vi også har hørt gjennom forskning fra Institutt for samfunnsforskning i dag, at mange føler at mange kommuner famler i dette, og føler at de mangler kompetanse på dette feltet. På bakgrunn av dette og de forventninger som ligger i samfunnet om hva og hvordan framtidens omsorg skal være, har helse- og omsorgspolitikken i større grad lagt vekt på viktigheten av en helhetlig omsorgstilbud. Og dette helhetlige omsorgstilbudet, det skal også bestå av kultur, aktivitet og aktiv omsorg. Høyere levealder, en større andel eldre, endringer i sykdomsbildet, mer forventninger og nye brukergrupper stiller kommunen og frivillig sektor overfor nye behov og forventninger. Det er i dag og i fremtiden derfor et økende behov for å tenke nytt om innholdet og organiseringen i de kommunale tjenestene. Nye samarbeidsformer og nye måter å jobbe på er stikkordet der. Jeg vil påstå at frivillighet tilfører de kommunale tjenestene ekstra kvalitet. Et godt samarbeid med frivillig sektor gir ekstra god kvalitet på de kommunale tjenestene. I dagens velferdssamfunn representerer det offentlige et sikkerhetsnett som sikrer grunnleggende materielle og fysiske behov. Mange mennesker samler medmenneskelig kontakt, varme og nettverk. Dette behovet kan i tilstrekkelig grad ikke bare dekkes av de offentlige tjenestene. Samarbeidet mellom offentlige tjenester og frivillige vil derfor kunne gi mange innbyggere et bedre liv. Frivillig innsats som rettes inn mot de kommunale tjenester er i dag et supplement til kommunale tjenestene og skal gi økt livskvalitet. Frivillighet er en ressurs i tjenesteutningen som tilbyr en unik kompetanse, og særlig i mellommenneskelige og forhold og nettverksrelasjoner. Frivillig innsats er derfor et viktig tilskudd til mange i virksomheter. For å ta i bruk disse ressursene som ligger i dette, må tverrfaglig samarbeid og samhandling med frivilligheten til. Studier viser at det kreves kompetanse og rammer. I tillegg viser studiene at kommunene søker og ønsker å tilegne seg slik kompetanse, men spørsmålet er, prioriteres det nok? Et sterkt velferdssamfunn kan ifølge utredningen Innovasjon i omsorg, som kom i 2011, bare skapes sammen med innbyggerne. Det må bygges opp medborgerskap og tillit til at folk vil ta ansvar og delta aktivt i fellesskapet, ikke bare gjennom offentlige ordninger, men ved å stille opp og utgjøre en forskjell for hverandre i det daglige. Slik ansvar gir seg uttrykk i både organisert deltakelse i frivillige organisasjoner, brukerorganisasjoner og i mer uformell innsats i lokalsamfunnet, familie og sosialt nettverk. Mange eldre uttrykker at de i liten grad får tilbud om varierte og tilpassede aktiviteter. Dette gjelder også eldre som er hjemmeboende og er under helse- og omsorgstjenestens vinger, også de som er i institusjon. Reformen Leve hele livet tar opp i seg denne utfordringen, noe som jeg også tar opp i kapittel der jeg skriver om disse utfordringene i boka. Leve hele livet er blant annet en reform for aktivitet og deltakelse og sosialt fellesskap. Målet er å ta vare på eldres forhold til familie, venner og sosialt nettverk og skape gode opplevelser og møter på tvers av generasjonene. Fysisk, sosial og kulturell aktivitet skal være tilpasset den enkeltes interesser, heter det i reformen, ønsker og behov. Her fremheves viktigheten av å styrke kommunens rolle i samhandlingen med frivillige, knyttet til å søke fokus på aktivitet og fellesskap for eldre, både de og med og uten tjenester. Kommunen er grunnmuren i det norske velferdssamfunn, og skal fortsette med det, og har et bredt ansvar for sentrale nasjonale velferdstjenester. Gjennom de omsorgsreformene vi har hatt de siste 20 årene og nasjonale strategier, har kommunene fått et utvidet ansvar for innbyggernes helsetjenester og omsorgstjenester. Og målet med dette er å skape gode og helhetlige omsorgstjenester og ha tro på det. For å nå målet om en helhetlig omsorgstilbud er utfordringen for mange kommuner større tverrfaglighet og mer samhandling med sivilsamfunnet, det vil si mer frivillige organisasjoner. Mer aktivitet og fellesskap inn i helse- og omsorgssektoren. Frivillighet fremheves som et sentralt utviklingsområde innenfor helse- og omsorgssektoren i mange nasjonale styringsdokumenter, som også Gro var inne på i panelsamtalen. I 2015 lanserte regjeringen en nasjonal strategi for frivillig samarbeid innenfor helse- og omsorgsfeltet. Strategien skal legge til rette
for at frivillig innsats som bidrar til et inkluderende samfunn, der de fleste i alle aldre kan leve aktive og meningsfulle liv og bidra til å hindre ensomhet og utenforskap gjennom å legge til rette for aktiviteter og fellesskap med andre. Her tydeliggjøres det på helse- og omsorgsfeltet at det er på helse- og omsorgsfeltet er et stort behov og potensial for å ta i bruk samfunnets samlede ressurser for å beholde og utvikle et godt velferdssamfunn. Ressursene som ligger i brukerne selv, deres familie og sosiale nettverk i nærmiljø og i lokalsamfunnet. Frivilligheten forandrer samfunnet gjennom sine initiativ og sin rolle som fellesskapsbygger og identitetsskaper. Mange opplever å bli integrert og få sin sosiale tilhørighet gjennom frivillig sektor, både eldre og yngre, både de som er i institusjon og de som er utenfor institusjon. Frivilligheten er med på å utvikle samfunnet gjennom sine aktiviteter, sine initiativer og sin rolle som fellesskapsbygger. Frivillig sektor omfatter bred og høy kompetanse og erfaringer fra alle sosiale lag og deler av yrkes- og samfunnslivet. Sektoren sprer kunnskap om fellessamfunnets sammenhenger og mekanismer, og gjennom sin innsats er den lokalsamfunnets lim, som jeg sa innledningsvis. Frivillig sektor bidrar på flere måter til den lokale samfunnsutviklingen, blant annet gjennom frivillig innsats og dette med inkludering. Mange eldre dere er ressurssterke og har god helse og vil etter hvert ha stadig bedre utdanning og mer ressurser. Det gir gode forutsetninger for å kunne yte viktig innsats i samfunnet, både som arbeidstakere, som besteforeldre, som omsorgspersoner og for sine nærmeste, og deltakere i frivillig arbeid. Både gjennom frivillige sentraler og aktivitetssenter. I tillegg til at frivillig arbeid fra eldre gir positive samfunnsbidrag, tyder også forskningen på at frivillig innsats blant eldre gir positive helseeffekter til den enkelte senior. God helse og frivillig arbeid korrelerer positivt med hverandre. Dette gagner både den enkelte som deltar i aktivitet i form av økt livskvalitet og for samfunnet i sin helhet. Men aldringen i befolkningen kan også skape interessekonflikter mellom generasjonene og bli en utfordring for samholdet mellom unge og eldre. I samfunnsmessig sammenheng handler det derfor til sist om å opprettholde og styrke den generasjonskontrakten velferdssamfunnet vårt bygger på. En større samhandling mellom unge og eldre vil derfor være viktig. Et utgangspunkt for dette kan være å skape integrerte og gode aktiviteter, nemlig generasjonsmøter. Først og fremst handler generasjonsmøter om de tilfeldige eller uformelle møtene der ulike generasjoner møtes i hverdagen. En forutsetning er at vi ikke innretter samfunnet slik at ulike aldersgrupper lever hver sine liv, opprettholder seg på hver sine steder og holder på med hver sine oppgaver og aktiviteter uten at deres veier krysses. Organisering handler om å legge opp arrangementer og aktiviteter og virksomheter slik at de inviterer til generasjonsfellesskap og skaper gjensidig forståelse og utveksling av kunnskap og erfaringer. Et viktig utgangspunkt for generasjonsmøter er troen på at vi kan ha noe å lære av hverandre på tvers av generasjonene. Mye viktig kunnskap, lærdom og samhold går tapt i alderssegregerte samfunn. Unge og eldre står ofte også overfor utfordringer i hverdagen som har flere fellestrekk. Alle generasjoner har egenskaper og ressurser som kan være til nytte for andre. I tillegg kan møte mellom unge og eldre være viktig for å stabilisere unges liv med voksenkontakt og gi eldre opplevelse av verdi i møte med de unge. Generasjonsmøter er derfor minst like viktig for eldre som de unge. Det gjelder derfor å finne til rette for de naturlige og gode møteplassene og aktivitetene som er godt lokalt forankret og tilpasses. Generasjonsmøter kan føre til at relasjoner oppstår på tvers av generasjonene, gjennom ulike tiltak som leksehjelp, digital kunnskap for alle og måltidsfellesskap, gjerne snekkerverksted også, og arrangementer og kampanjer. De frivillige organisasjonene har også en stor rolle i dette, og mange organisasjoner er virkelig flinke til å jobbe med dette. Dette å skape gode generasjonsmøter og gode og inkluderende møteplasser er viktig. Jeg var på en ungdomskafé i sommer i Moss kommune. Der tenkte jeg, når jeg gikk inn i et mørkt lokale, at her vil det være mye spillaktivitet og gaming.
Men det jeg møtte bak en disk var en eldre pensjonist som sto og stelte is og deltok i gamingen sammen med ungdommen. Dette var et godt generasjonsmøte. Han gjorde det fordi at han ønsket å treffe ungdom, og fordi ungdom hadde mye å tilføre han, og han hadde mye å tilføre de. Dette var en frivillig ungdomsklubb som hadde sin målsetting om dette med generasjonsmøter. Generasjonsmøter jobber man også med i Sandefjord kommune, sammen med de frivillige organisasjonene. Dette er en vellykket måte å jobbe på, og som også skaper engasjement og hjelp for disse ungdommene, og også i forhold til de eldre. Noe som bygger gode relasjoner. Lov om helse- og omsorgstjenester pålegger kommunene samarbeid med frivillig sektor, og vektlegger medvirkning og lokale prosesser, forankring og engasjement. Dette for å gi individer og lokalsamfunn og lokalmiljø muligheter for å påvirke beslutninger som angår lokalsamfunnsutviklingen, helse og dermed valg av både forebyggende og rehabiliterende tiltak. Frivillig innsats gir det enkelte menneske mulighet for personlig utfoldelse, enten du er på institusjon eller du er utenfor institusjon, eller du deltar i sosialt fellesskap. Frivillig innsats tar ofte utgangspunkt i en egeninteresse hos den frivillige. Innsatsen er gjerne knyttet til en hobby, egne barns interesser eller deltakelse i organisert fritidsaktivitet, etter eget ønske om selvrealisering eller samfunnsengasjement. Frivillig innsats gir innbyggerne som føler at de har noe å bidra med, en anledning til å ta ansvar og gjøre en innsats for nærmiljø og mennesker. Frivillig innsats er viktig for egenmestring, nettverksbygging og personlig vekst, både hos den som gir og den som får. Det gir økt livskvalitet. Frivillighet kan bidra til livsglede og folkehelse, som et viktig og helsefremmende og forebyggende tiltak. Men mange eldre deltar ikke i frivillig innsats. Og når man spør dem, og det har jeg også gjort på gata i Porsgrunn, der jeg kommer fra, om de ønsker å kunne delta i frivillig aktivitet, så er det faktisk ganske mange som svarer, og det blir også understreket i forskningen til Institutt for sivilsamfunn, at de sier følgende: vi har ikke blitt spurt om å delta. Vi vil gjerne delta, og vi ønsker å delta. La oss sammen være med på å bygge et samfunn der vi er med hverandre og for hverandre. Det har vi muligheter til. Men det krever kunnskap, det krever engasjement, og det krever initiativ. Fremfor alt krever det et initiativ fra den kommunale siden i forhold til det å kunne samarbeide godt og systematisk med frivilligheten. Vi trenger å bygge et fellesskapssamfunn sammen. Og mange opplever i dag ensomhet og utenforskap på mange måter. La oss lukke dem inn i fellesskapet, la oss satse sammen, la oss satse på frivilligheten og gi dem gode rammer i den kommunale hverdagen, og spesielt innenfor helse- og omsorgssektoren, som trenger det så sårt. Kommunen kan gjøre de basale og de viktige behov, men det å skape sosial aktivitet, det å skape tilhørighet, det å gi mennesker muligheten til deltakelse og involvering, kan ikke bare skapes av kommunen alene, det må skapes sammen med frivilligheten. La oss slå et godt slag for frivilligheten, og lukk den inn i den kommunale helse- og omsorgssektoren på en god og verdig måte. Takk. Takk, Per Gunnar, for kloke ord om frivillighet. Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelse, som vi ofte forkorter med aktiv ung, har jo en visjon om like muligheter for aktivitet og deltakelse for alle barn. Og da må man ofte bruke frivillighet og kommunene, som vi har snakket om i dag. Og jeg er veldig glad for at Anders, som har jobbet mye i dette, tenkte at dette burde det være en bok om. Og min erfaring er at når Anders tenker at dette burde være en bok om, så kommer det en bok om det. Som litt av dette er et eksempel på. Jeg tenker at det vi har hørt i dag, det er frivillighetspolitikk, frivillighet som ressurs, og frivillighet som verdi. Bjørn ga en fin
oversikt litt sånn ovenfra, eller et litt sånn fugleperspektiv i forhold til det politiske, og mange, mange gode eksempler fra Frivillighet Norge. Så hadde vi redaktørene Gro og Anders som hadde en samtale hvor vi fikk høre et sånt konkret eksempel. For det er litt som Bjørn sa, det er, finnes skrevet mange plasser at vi skal gjøre dette, men vi mangler en samhandlingsplattform hvor vi kan få gjort dette på. Så da kunne Ellen fortelle om en konkret eksempel fra Sørum og Lillestrøm. Mens Lars kanskje kom med litt nye tanker med sin sosiale entreprenørskap, og så litt på det som er utenfor eller imellom, eller rundt omkring alle disse avtalene og sånn, og sier at vi må ha tillit, vi må tørre å ta nytt, og så likte jeg veldig godt at vi må ha det litt artig mens vi holder på. Det var sånn jeg tolka det. Det er... vi har jo denne boka her. Kompetansetjenesten har to utpreget mål. Det er at vi skal bygge opp kompetanse, og vi skal spre den. Og her har alle dere som er til stede bidratt med å bygge opp kompetanse, med å få i gang denne boka. Og nå kan vi spre den rundt for å spre denne kompetansen som finnes mellom disse permene. Og hvis du vil vite mer om bokserien, det er flere bøker og alle enkeltiltene, så kan du finne dem på fagbokforlaget.no eller aktivung.no. Og da tenker jeg at jeg gjerne vil takke forfatterne, redaktørene og fagbokforlaget og alle som har fulgt med her i dag for oppmerksomheten, og bare si takk for i dag.